Inst i Hyefjorden i Nordfjord ligger bygda Hyen. Her utenfor berger mesteparten av det høye en trang ved å slå i utmarka. De får opp etter alle lide og slo på hver en liten flekk der var gras. Det var særskilt godt smalhøy en fang på slike pass. På hopet er kanskje forligaste marka i hele Hyen. Her er bratt og mye svaberg. Det er glatt og vanskelig å færast, men oppi hyene har folket på hopet bruket å slå år etter år, og så meiser graset ned på flatene der det hesjer det på trohesja. Kristen og målfri hopet nytter stuttorven raskt og lett, og kan nå over stor område på kort tid. Det er hendig redskap i bratt og ulent terreng, men det går hardt utover eggen når han slår mellom trerøt og steiner. Etter hvert kan en ta til å rake ihop graset og samle det på en plass som er høvelig for å lage til meisa og rulle henne utfor. Meisa, eller rodda, som denne redskapen også blir kallet, som en plass, er bruket under høybergingen i store deler av Vest-Norge og enskilde steder i Nord-Norge. Opphavlig var det nok laget av vidjer, men her er meisene bundne som stormaska runde garn av hampetåk. Meisene ble gjerne laget hjemme på garn om vinteren. En meis består av to like deler, undermeis og overmeis. Meisbindet, det vil si snøringståje, blir alltid festet til undermeisa. Undermeisa blir lagt flatt på marka, og så legger en gras i håk oppå denne. Det blir presset godt sammen og formet som en stor kule. Når den er lagt opp i meisa så mye høy som en tror er nok, tek en overmeisa og legg på og strekker hun jamt utover. Så vart overmeisa festa til undermeisa på motsett side av der meisebindar festa, og nå tek snøringa til. Meisebindet er så langt at midten av tåget er festa til undermeisa, og hver ende må være lang nok til snøring av halve meisa. En snører gjennom hver maske i jaren av de to meisene. Til slutt lyt den feste godt, så ikke snøringen skal gå opp under dansen ned etter lida. En set gjerne en kvist til merke, slik at den finner at knuten når meisa skal løses oppatt. Det er en kunst å legge meisa. De rundere de er, dess bedre. Det må være så harde som rå er, og må stappast og snørast godt. Er det løse er det ikke bra, og heller ikke om det er skjeve, men er meisa fast snørt, ruller hun lett. En slik meis kan vege opp til 100 kilo.
så bare ut for Lida. Med god fart er det å åpne rengene på Svaberga. I hyen har de ikke bruket å hogge ut veger i småskogen på meisinja, så det kan være litt krongelig å få velte fram meisene iblant. Men der han kommer til, bruker han øyk og slede til å kjøre fram meisa til hesjeplassen. Meisa må jordas godt fast, så hun ikke velt av under transporten. Ved hesa løser han opp meisa og spreier høyet langsette. Høyet vert rista og laga til fenje som han legger på troa. Troesjene stod ute år etter år, så trøene kunne være helt måsegrodde til slutt. Men hesjebånda måtte han se på og kanskje fornye hvert år. Hesjebånda skulle helst være av ungbjørk som var mjuk og lett å bøye. Men lauet let han henge på. Hesjene skulle som regel ha 5 trobotner. Men tallet på gold kunne variere. Før hendte det også at han meiste turrhøy på vinterføre når skaren bar. Slik fikk han frakte høyet fra markaladene eller fra støylen på flere gårder i hyen. Til dømes på Hjorteset nyttet han denne måten helt opp til 1948. Men nå tek det høyet fra støylen ned på løypstreng. Denne strengen er egentlig oppsett for transport av mjølkespann fra støylen og ned til garen, og han er derfor utstyrt med bremse. Hans Hjorteset har laget til en heibør i båretog med hogd, som han gjør fast i kroken på løypestrengen.
slag på strengen er signal for at børa er på plass, og at han kan ta til å fyre. Her går bratt utfor, og etter at børa er kommet et stykke av gårde, lytter en bremse slik at hun ikke får for stor fart. Ellers er denne strengen innrettet slik at ei bør på vei ned kan trekke ei anna bør opp til topps. Til vanlig var det bare en streng til transport av høy, og en la høyet i stroppet. Ei stropp var ei tåg på vel ei fam, som en snøde kring ei høybør. Så hekta de en S-forma jernkrok i stroppa, og hengde opp på strengen, og så for bør av stad som hun ville. De brattere strengen var, det større fart. I dag har nok løypestrengen teket over for meisinga mest alle stader i landet. En slår ikke vidt ikring i utmarsja lenger, og trenger ikke frakte gras og høy fra utilgjengelige plasser. Løypestrengen er nå den faste kommunikasjonslina mellom til dømes heimestøylen og garen, eller mellom garen og hovedveien, eller brygget.